innmari lyst på, pinade lyst på å gi deg en klem. Og gå du hjem og si du er tåt, men jeg stirrer i min kaffekopp, for jeg bare møter deg på møter, på langdryge møter, på maratonmøter, på uendelige møter. Men nå blir jeg på siden av saken, jeg har nok av tresmak i baken. Nå blir jeg på siden av saken, jeg har aldri kjent på maken. Nei, jeg har noe helt spesielt, noe helt spesielt å ta opp under eventuelt, under eventuelt. Jo, jeg har noe helt spesielt, noe essensielt å ta opp under eventuelt, under eventuelt. Jo, kan du ikke skjønne at jeg er en av de grønne? Kan du ikke nikke hvis du også helst vil stikke? Kanskje jeg og du ikke er noe MeToo? For akkurat til deg er det så vanskelig å si hei. Åh, jeg har lyst på, alvorlig lyst på, så eitrande lyst på, eventyrlyst på å gi deg et nyss. Mine tanker går i kryss å gi deg et blikk, men dette er ikke fysikk, for jeg bare møter deg på møter, på gravalvorlige møter, på viktig Petter-møter, på høytidelige møter. Men nå blir jeg på siden av saken, jeg har nok av tresmak i baken. Nå blir jeg på siden av saken, jeg har aldri kjent på maken. Nei, jeg har noe helt spesielt, noe helt spesielt å ta opp.